Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. I denne videoen så skal jeg vise og snakke om de mest grusomste filmene som jeg har. En av dem er ulovlig, så da betyr det at jeg har en ulovlig. Men det er noe så. Regler er til for å brytes, eller den filmen er ulovlig, det er jo én regel, som hvis du har, eller, ja. Ja, det blir jo én regel som er brytet der, ja. Uansett da. Det kan godt være at det er filmer som du og dere som ser denne videoen har hørt om, eller og kanskje til og med har sett, det kan godt hende. Hvorfor akkurat lager en sånn type video som dette, eller filmer en sånn type video som dette, det er fordi at jeg har lyst til å, for at jeg er i en periode at jeg blant annet ser på grusomme filmer. Og hvorfor ikke lage en video om dem? Men om jeg da gjør det motsatte, da, viser filmen, altså ikke viser den sånn at jeg setter den på, men at jeg da, altså viser det, da mener jeg å vise coveret. At jeg da viser cover på filmen, og så snakker om filmen, eller om jeg gjør det motsatte, det får jeg se på, men det blir i hvert fall begge deler da. Skal jeg starte da? The Green Inferno. Jeg er faktisk venn med en av de som spiller den filmen her på Facebook. Det er ganske spesielt, synes jeg da. Sånn som vedkommende ser ut i denne filmen da, sånn ser ikke vedkommende ut på Facebook. Det kan jeg garantere. Dette er en veldig voldelig film. Dette er en ekstremt voldelig film. Ira Roth er vel han som er regissøren for denne. Hvis jeg ikke husker helt feil. Ja. Han er jo ganske brutal. Han er jo kjent for brutale verk. For sine verk. Men det handler jo om da det er en sånn, ja, skal jeg skrive da. Det er kanskje lettere hvis jeg leser om filmen. Det kan jeg også gjøre i denne videoen. Jeg kan lese om handlingen om filmen. Eller om filmene, men dette er helt film da. Lese om handlingen. Lese om handlingen i filmen. Jeg kan lese bakpå coveret. Om handlingen i filmen og filmene, ja. Og så kan jeg også forklare da, så godt jeg kan da. Prøver jeg å forklare så godt jeg kan. Om det jeg husker av filmen og filmene. Den unge studinen Justine reiser sammen med en aktivistgruppe til Amazonas for å protestere mot ødeleggelsen av regnskogen. Når flyet deres styrter ned midt i jungelen, står de ansikt til ansikt med områdets innbyggere, en gruppe kannibalistiske hodejegere som ønsker de fremmede velkomne som deres neste måltid. Den scenen jeg synes er den mest grusomste da, i denne filmen her, det er den scenen hvor han ene av dem blir lagt opp en sånn, ja, sånn, hva skal jeg si, det er sånn, ja, men han blir lagt opp noen da. Og så blir han stikket ut i øya, og så blir han kappet armer og beina, ja. Ja, og så blir resten av det som er en av kroppen hans, da blir lagt inn i en sånn, ja, slags hule, og så blir han brent da. Men ja, den blir brent, det er ikke akkurat det verste da, det er det som skjer før det. Men generelt da, så er jo filmen ganske ekstremt dårlig film da, selv om jeg har faktisk sett verre filmer, så
så er The Green Inferno er absolutt en film som er, ja, den er ikke ment for de som, ja, det er ikke en film som, den er ikke ment for de som ikke tåler det groteske. Alle filmene som jeg velger ut I den filmen her, altså de filmene som jeg plukker ut I den filmen her, groteske på hver sin måte. Det ikke noe tvil om. Neida. Absolutt en film som jeg vil anbefale. Det det vil jeg egentlig med alle de som jeg plukker ut I den videoen her, men det bare at det altså I og med at den ene mer grotesk enn den andre, så selv om alle de jeg plukker ut I den filmen her mer grotesk. Nei, altså, eller, ja, den ene mer grotesk enn den andre, men alle de filmene jeg plukker ut I den videoen her, grotesk på hver sin måte. Bare at den ene mer grotesk enn den andre, eller ja, det altså, ja. Ja, jeg har sett verre filmer enn denne, ja. Et eksempel på det ja, det A Serbian film. Den umenneskelig, altså. Det vel kanskje den verste filmen jeg noen har sett. Den forbudt I Norge. Blant annet I Norge og Spania og Tyskland. Jeg fikk kjøpt, nei, ikke forbudt I Sverige, så jeg fikk kjøpt I Sverige når jeg var med jobben. Ja. Så jeg har vel egentlig smuglet den til Sverige. Til Sverige. Jeg har smuglet den filmen her fra Sverige til Norge. Det går vel bra vel. Denne filmen her eller A Serbian film, var det jeg sa tidligere? A Serbian? Nei, det var A, ja. Ja, eller var det A Serbian film, eller A Serbian film jeg sa tidligere? Jeg er ikke sikker, men I hvert fall A Serbian film, eller A Serbian film. Den virkelig, det den synes jeg mer grotesk enn The Green Inferno. Denne her virkelig grotesk, altså. Altså, det også The Green Inferno. Og resten av de filmene som jeg plukker ut I denne videoen. Men denne her av de jeg plukker ut I denne videoen her, så dette den mest groteske. Denne her virkelig på toppen, altså, av det groteske. Det utrolig. At det lov å lage en sånn film, at det var lov å lage den, eller at det lov at den har blitt laget, det kan man lure på. Men det har jo skjedd da. Den kom I 2010. Ja. Jeg kan lese det som står over filmen bak på coveret. Den legendariske polostjernen Milos har trukket seg tilbake fra filmindustrien og kjemper desperat for å forsørge sin kone og deres sønn på annet vis. Når fortiden banker på døren og Milos tilbys store penger av en rik privatkunde for å medvirke I en kunstfilm, kan han ikke motstå tilbudet. Når innspillingen setter I gang, skjønner han hva prosjektet går ut på, og at det hele en stor tabbe. Men å trekke seg ikke noe alternativ, og plutselig befinner Milos seg I et mareritt han ikke kan våkne opp av. Denne filmen her inneholder blant annet pedofili. Altså, jeg støtter jo ikke det, selvfølgelig. Altså, jeg støtter, altså, når det kommer til det, det også vold, altså, det som negativt, det ikke at jeg støtter det. Så det kan virke sånn. Det bare det at jeg er åpen for alle slags filmer. Det akkurat det. Plutselig så kan jeg
sitte og se på denne filmen her. Og så plutselig en annen dag så kan jeg sitte og se på Titanic. Så, eller 13. Så det, eller alle utlendinger har lukket gardiner. Men i hvert fall, når det kommer til Serbian-film, eller Ace Serbian-film, så den er virkelig grusom. Den er altså, den her anbefales, den anbefales hvis man er den typen som kan takle det som er på topp, altså det som er på toppen av det groteske, altså det som er da på den måten, som er grotesk på den måten at det ikke går an å få det mer groteskt. Virkelig en grusom film, altså det er denne her er serbisk. Det er kanskje derfor, nei da. Nei da. Du kan ha noe med det å gjøre, men kanskje kan det går an å dra til Serbia, så går det an å få tak i han, kanskje man møter han regissøren, fordi han filmen på gata, og så møter man, og så for han kan engelsk da, så kan man spørre, hei du, why did you make a Serbian film? Eller a Serbian film? Men i hvert fall så, dette er, det kan anbefales, men den er virkelig grotesk, over the top grotesk. A Serbian film. Neste, ja. I Spit on Your Grave. Den er også ganske grotesk. Det er en sånn type rape revenge film. For den handler om da denne dama som skal bo i et hus da, for hun er sånn forfatter, og så skal skrive en bok i et hus, og så er det noen karer som, ja, hun får kontakt med da, fordi hun skal fylle bensin, og så er det da, finner ut av hvor jeg bor, og så, ja. Hun blir voldtatt da, og så vil jeg hevne seg da, og da gjør jeg ikke det bare å sparke hver av dem i ansiktet. Det blir virkelig revenge. Her står det, jeg kan godt lese det som står bak på coveret, men det blir ikke på norsk, så jeg kan, ja. Men jeg kan lese det som står bak på coveret om filmen allikevel, da. Bare at det blir ikke på norsk. Skal vi se. Ja, står det ikke om direkte. Å nei. Å nei, står det ikke direkte om handlingen i filmen? Nei, det ser ikke sånn ut. Det ser ut som det står om filmen her, men bak på coveret, men det står ikke direkte sånn at det står hva filmen går ut på, sånn som med de jeg har lest. De har lest foreløpig. Så da får jeg bare droppe det med denne da. Og lese det som står om. Det står ikke om direkte om filmen bak på cover, sånn at det står for eksempel, ja, sånn som det står med det som jeg har lest med om, det jeg leste om, jeg leste om det, om handlinga i det, altså, ja, om handlinga i A Serbian-film, eller A Serbian-film, og så handlinga i filmen The Green Inferno. Men akkurat det samme, altså, akkurat det samme står jo da ikke bakpå her, men her står det på en annen måte. Altså her står det mer sånn, for eksempel i 1978, one film changed the face of cinema, ikke sant? Altså forever. Altså det er ikke om for eksempel at det står navnet på, for eksempel, hva som skjer i filmen da, sånn, ja, jeg går ut fra at du og dere som ser denne videoen skjønner hva jeg mener, så da får jeg heller bare droppe da og lese bakpå cover,
Eller jeg leste litt da, men jeg får droppe å lese videre da, ja. Bak på coveret på denne filmen. Det er i hvert fall en I Spit on a Grave, er en Raper Elgin, men jeg har ikke sett den nye, altså det er kommet en nyere versjon av I Spit on a Grave. Den har jeg ikke sett. Denne versjonen her, så jeg vet ikke hvordan den er, men i hvert fall den er her, den har jeg jo sett. Denne her er fra 1978. Dette er også en grotesk film. Selvfølgelig på grunn av voldtekten. Men også på grunn av hevninga. Altså, hun hevner seg, spesielt den ene scenen når han fyren blir kastrert. Og når han legger i badekar og forfører han, og så, ja. Så sier han, ja, for han, ja. Så tar han en kniv, og så, ja. Denne her er ikke, altså, denne er ikke så grotesk som The Green Inferno, og A Serbian film, eller A Serbian film. Men denne er også grotesk. Ja, absolutt. I Spit on a Grave, ja. Det er den. Absolutt, altså. Og Rape Revenge, ikke sant, det er det at hun blir voldtatt. Hun hadde ikke tenkt i utgangspunktet. Når hun først dro til det huset, hun skulle bo i det huset, så hadde hun dro ikke dit for å hevne seg, for da hadde hun, før hun ble voldtatt, så hadde hun ikke noe å hevne. Men så ble hun voldtatt. Ganske sadistisk, og så ville hun hevne det, ja. Hun ble voldtatt på en sadistisk måte, og da ville hun hevne seg på en sadistisk måte. Eller på sadistiske måter, ja. Ja. For det er jo hun hevna seg på alle de gutta, eller de mennene, ja. Martyrs, det er en, den her er fransk, selv om Martyrs, det er vel ikke det navnet, det er vel ikke fransk, men filmen, altså, de som er med i filmen, de er franske, det er franske skuespillere da. Ja. Da har vi, etter det jeg mener å finne ut av, så har det kommet en amerikansk versjon av denne. Den har jeg ikke sett. Nei. Den har jeg sett. Og den her er ganske brutal. Ja, det er altså, det er jo også, alle filmene som jeg plukker ut i denne videoen her, er groteske, men også brutale, ja. Nei, altså, den her er litt sånn, den her er litt sånn veldig sånn rar på en måte da, fordi det er jo sånn plutselig så bare, altså, men det er jo, altså, det er disse damene da, som tydeligvis har rømt fra noen sånne sinnssyke hus, og så tar de livet av en familie, og så, ja, blir de tatt av noen folk, og så er det jeg som blir flådd levende, ja. Denne filmen kom i 2008. Her står det jo her står det jo om hva filmen handler om da. Det kan jeg, der står det på engelsk. Her står det på engelsk, men her står det da om hva selve filmen handler om, så jeg kan godt lese det. Prøv i hvert fall. On a dark desert street, a half naked, visibly abused girl runs screaming, bruised, bloody and suffering from dementia. She is eventually rescued by the local police. Her name is Lucy and she's been missing for over a year, but refuses to give away any information describing her captors or any details concerning her violent abduction. Oh ja, hun hadde blitt kidnappet. Men jeg mente jo at det rømte noen sinnssyke hus, eller det er mulig jeg husker feil, ja. Information, jeg skulle si, captors or any details concerning her abduction.
during an intensive investigation, the police eventually discover an containing what looks like a torture chamber. But what exactly took place and how Lucy managed to escape remains a mystery. Many years after the horrific incident, it's a seemingly normal family have unexpected guest during breakfast. Their surprise visitor is a distraught young woman carrying a loaded shotgun, intent on revenge. Så står det noe mer her om, men jeg vet ikke om det om direkte om selve handlingen i filmen. Sånn som det jeg nettopp leste. Nei, det ser ikke sånn ut. Nei. Nei, ikke det, det står om, det om filmen det også, men det jeg nettopp leste da, det om handlingen i filmen, ja. Om selve handlingen da, og det det jeg helst vil, ja, tenkte å lese da, men jeg skal lese om noen av det som står bakom koblet, ja. Det er en ganske, det er, ja, det er en ganske voldelig film, Martyrs. Jeg blir så tent av det. Åh, det er så tent. Det er min, det er min, det er min, min tennelse av å se sånne type filmer. Jeg blir så, åh, alle mine tennelser tenner. Nei, ja. Men altså, jeg er åpen for alle slags type filmer. Så, ja. Og så er jo alle de filmene som jeg plukker ut i denne videoen er også syke filmer. Ja. Så det, ja. Den her er ikke tekstet på norsk. Nei, den er tekstet kun på engelsk. Det er den... I Spit in a Grave, den er ikke tekstet av det helt tatt. I hvert fall ikke den versjonen jeg har. Den er ikke tekstet av på noen språk. Så det, men. Pytt, pytt, samme der. Så, det, så lenge det er engelsk tale, så funker det for meg i hvert fall. Det er selvfølgelig det beste hadde jo vært i hvert fall at det, tekst, at det er tekstet på norsk, men så lenge det er engelsk tale, så så går det greit om det ikke er noen tekst i det helt tatt. Ja. På noen språk. Yes, Martyrs. Når det kommer til franske filmer, ja, så er det jo, jeg har vel, etter det jeg kan huske, så er det vel to franske filmer jeg har, hvis jeg, eller er det tre? Nei, det er to. Ja, to da. Ja. Jeg tror det er to. Og så finner jeg da, etter at jeg er ferdig med filmen av videoen, at nei, jeg har jo tre. Neida. Jeg er ganske sikker på at jeg ikke husker feil, altså. Det er to jeg har. Ja. Ja, og den andre jeg har, det er denne her. Irreversible. Er vel, ja, det er vel sånn det uttales da. Men jeg har den... Ja, for det er vel original titel. Irreversible, eller ja. Men den versjonen jeg har da, altså det vil si den, den jeg har kjøpt da, den, der, der står det engelsk titel, og der står det Irreversible, ja. Det er så lett å se den. Viste jeg forresten cover på den Martyrs? Ja, jeg tror jeg da. Jeg tror jeg gjorde det, hvis ikke så, hvis jeg glemte det, så beklager jeg det. I hvert fall så, Martyrs da, her står det ikke bak på coveret om filmens handling. Ikke bakpå cover i hvert fall. Men her er
er også veldig, ja, den er syk, brutal og grotesk. Den her er tekstet på engelsk, ja. Det som gjør at, altså, det som gjør at den filmen er syk, veldig, at den er, ja, blant annet syk da, altså også grotesk og så brutal. Det er jo spesielt, det er jo på grunn av den voldtekts, den er, det er vel to scener i denne filmen her som jeg mener at den, som gjør at den er det de tingene. Som gjør at jeg valgte å plukke ut også denne filmen her da, i denne videoen. Og, eller å, nei, og, ja, ja, å eller og. Det er at, det er to scener, det er en scene som det er en som blir, huet hans blir smashet med et sånt, en sånn brannapparat, eller sånn, ja. Og så er det en som blir voldtatt, og så blir det slått, ja. Ja. Så det, ja. Det. Jeg føler egentlig at jeg ikke har en komplett samling av de mest groteske filmene som noen gang har blitt laget, da. Fordi jeg har ikke noen av de der The Human Sepetine, eller hva de heter, de der filmene. For det er jo laget tre av dem, tror jeg. The Human Sepetine. 1, 2, 3. Er vel det, ja? Ja. Ingen av de har jeg, så ja. Jeg føler at samlingen min da, av de verste filmene da, som har blitt laget, de så langt da. Jeg har ikke den lista komplett da. Men det, altså, hvis jeg hadde hatt de Human Sepetine, eller Sepetine, ja. Hvis jeg hadde hatt de filmene da, så hadde på en måte ikke lista min vært over de verste filmene som noen gang har blitt laget, vært helt komplett allikevel. Fordi det er jo alltid en mulighet for at det plutselig kan bli laget plutselig en ny type av Serbian-film, for eksempel da. Ikke toeren, men altså sannsynligvis da, men, eller en Serbian-film, eller av Serbian-film. Men at det er, at det vil komme da en samme type film da, som er like brutal da, ja, kanskje verre. Ja, i hvert fall så Irreversible, eller Irreversible, er det uttalt på fransk, ja. Irreversible, det er vel sånn originaltid den uttales, da, ja. Den er, ja, den, altså når det gjelder Martyrs, da, så vil jeg si at den heller ikke på en måte er, altså, ingen av de filmene som jeg plukker ut i denne videoen, er egentlig ment for folk, sånn, altså vi, hvis man ikke, altså de er bra lagd, men altså det er det at de er såpass intense, altså det, ja, det er ja, det er også, at de er de de er, og og på grunn av det, så er det ikke, er egentlig ingen av de som jeg velger ut da, i denne videoen her, er egentlig ingen av dem ment for noen da, bare at det er et men der, fordi hvis man kan klare å se på de type filmer, da er det jo, da går det an, men det er det at det er såpass intense, ja, det også. Ja, såpass intense, så er det også såpass groteske, såpass brutale, såpass hva er det annet jeg sa tidligere? Ja, som er groteske,
brutale. Voldelig, var det det? Ja. De er i hvert fall altså de er intenst voldelige, eller intenst voldelige, nei, hva er det for noe? De er i hvert fall intense på alle de måtene, at de er intense, de er voldelige på en intens måte, de er grotesk, de er groteske på en intens måte, eller på intense måter, ja, eller ja. Og så er de voldelige på intense måter, ja. Altså, ja. Jeg bare vil at det jeg sier da, skal være korrekt da, det jeg ikke sier noe, så nei, det der ble jo helt feil, at jeg finner ut av det senere, at nei, dette ble jo helt sur, og hvorfor sa jeg det, og dette, at det ble sånn, det ble feil da. Jeg vil at når jeg lager video, eller video til YouTube, så vil jeg at det skal være korrekt det jeg sier da, jeg vil ikke slurve da, eller jeg vil ikke si noe feil da. Nei. Så hvis jeg kom på at nei, det var ikke det jeg sa tidligere. Hvis jeg sier for eksempel at ja, det også, og så det også, og så ikke sant, for det også, ikke sant, for da har du tydeligvis sagt, eller at hvis det er noe du har sagt tidligere, men så er du usikker da, og så, ja, og så blir det sånn, for du føler at du, eller du blir kanskje usikker om du faktisk, at det er et eller annet du, at det er et eller annet du mener at du har sagt tidligere, og så sier du for eksempel, at du sier igjen da, ja, og så, ja, men så er du usikker på om, nei, var det faktisk egentlig det jeg sa tidligere, og så, ja, så blir du usikker på det, og så blir du bare sur da, og det er bare å beklage at jeg holdt på sånn, altså, det er ikke, jeg har en tendens større av det, og det er ikke meningen, altså, det er ikke min hensikt, altså. Det er bare at når jeg lager video, og video til YouTube, jeg lager gjennomgangen, så vil jeg at de skal være feilfrie, og så vil jeg at de skal være korrekte, ja. Så, ja, men i hvert fall så, ja. I hvert fall så, det jeg har sagt om filmene da, at alle de filmene som jeg plukker ut i denne videoen, de er, altså, det jeg har sagt om dem da, de er intense av det, ja, på hver sin måte, ja, ja, nå ble det, ja, tror jeg, ja, bare ikke, ja, irreversible, ja, den er vel, altså, om den, altså, jeg synes ikke noen av dem kan måle seg, Ingen av de filmene jeg har plukket ut kan, egentlig, altså, den verste er jo den A-Sermon-film, eller A-Sermon-film, men, så jeg tror ikke noen av de filmene, altså, noen av de andre filmene som jeg har valgt i denne videoen, som jeg har plukket ut i denne videoen, at de kan måle seg med den, da. Bare at, alle filmene som jeg veldig har plukket ut til denne videoen er veldig, ja, også veldig, ja, der kom det der igjen, også veldig, ja, de er det også da, ja, de er også veldig ekstreme, ja, ja. Yes, irreversible, eller irreversible, ja. The Last House on the Left. Her står det om selve handlingen i filmen, men også på engelsk da. Vi kan lese det altså, prøver i hvert fall. On the eve of her 17th birthday, Mary and friend Phyllis set off from her family home to the big city to attend a concert by shock rockers Bloodlust. Attempting to pick up some marijuana on the way, the pair run afoul of a group of vicious crooks headed up by the sadistic and depraved Krug, som er spilt av David Hess.
Ja, for det står jo, altså, det står, ja, det står David Hess også, ja, fordi det står Krug, og så det er da navnet på det, liksom den karakteren han spiller, da. Og så står det David Hess, ja, i sånn, sånne, ja, parenteser, eller hva det heter, ja. Gagged and bound, the young woman are bowled into a car trunk, trunk and driven to the woods where the gang subject them to a terrifying ordeal of sexual humiliation, torture and murder. Ja, ja, ja. Ja, det er, altså, den er veldig ekstrem, og det mest kjente i filmen, da, det er vel David Hess. Han har jeg, i tillegg til denne, så har jeg vel, skal vi se, jeg har The Last House on the Left, og så har jeg The House on the Edge of the Park, og så har jeg, jeg glemte hva det var, de filmene jeg har med han. Jeg er ikke så lett å huske sånn alltid i fart, da, sånn. Jeg har denne med han, med David Hess, eller han, hele navnet hans da, det er David H. Hess, eller, altså den, og den A-en da, den står for Alexander, så ja, David Alexander Hess er jo, ja, det hele navnet hans da. Jeg har vel, vi ser, denne med han, og så har jeg The House on the Edge of the Park med han, og så har jeg jeg mener jeg, så mener jeg har en til menn også, men jeg husker ikke helt i farta. Nei, men i hvert fall så vet jeg at jeg har to menn da, det er jeg helt sikker, ja, det er mulig å ha flere, men jeg bare husker ikke akkurat i farta. Kanskje jeg kom på det før jeg avslutter å filme denne videoen. Men i hvert fall så har jeg, ja, jeg kom i hvert fall på to da, og det er jo to stykker. Det er mulig jeg har tre, men det kommer jeg ikke på i så fall, den tredje. Men i hvert fall så, jeg har uansett da, så har jeg da flere filmer med han da. Han er en utrolig god skuespiller. Han er, så det, ja. Skulle jeg gjerne fått møtt den. Det skulle jeg gjerne fått gjort. Dette er vel kanskje hans mest kjente film, da. Men av de jeg har sett med han, så spiller jeg noe bra, uansett, da. Så, ja. Det er, altså, det er en sånn, også en sånn hevnefilm, da. At, bare at den er veldig annerledes enn I Spit You the Grave, fordi at det som skjer, da, er at altså, Mary, og så hun venninne hennes da blir jo drept, og så disse som gjør det da, de kommer jo da, plutselig er de hjemme hos foreldrene til hun, Mary. Og så finner hun, de finner jo ut at de har drept av de foreldrene til hun, Mary. Og da, ja, blir de foreldrene til Mary ta disse folka, ja. Så ja, veldig bra film. Det er det, synes jeg også de andre er. Det er bare at denne her kan jeg jo, altså, når det kommer til, altså, generelt, altså, det er jo lett å si at, det er det også forresten da, for det er jo også lett å si at, jeg vil anbefale denne filmen her. Men så er det også lett å si at, nei, jeg vil ikke anbefale denne filmen her. Men ja, egentlig så, de filmene jeg har plukket ut, eller jeg har vel ikke plukket ut sånn at jeg har tenkt ut på forhånd sånn helt, eller har vel sånn noen tenkt ut på forhånd hvilke filmer jeg skal plukke ut i denne videoen her som jeg skal vise cover på, og så ja, lese, ja, så, ja, det er noen jeg har lest bak på cover på da, eller et par stykker, er det ikke det? Ja, eller uansett da, så, at jeg, de filmene jeg plukket ut da, til denne videoen da, det er jo ikke sånn at jeg har satt meg ned og så
og så tenkt, og så, ja, og så tenkt, og så, ja, og så bestemt meg for de, og så lagt dem, og så lagt dem på bordet, og så lagt dem, og så lagt dem tilbake. Nei, nei da. Men jeg har sånn tenkt, sånn, jeg har sånn noenlunde tenkt, tenkt ut hvem filmer jeg skal, som jeg har sånn noenlunde tenkt ut på forhånd av hvem filmer jeg skal ha, skal ha valgt ut til denne videoen da, ja. Fordi jeg vet jo hvem filmer som er mine mest brutale filmer som jeg har, ja. Ja da. Så det, ja da. Men altså, ingen av de som jeg har, altså, ingen av de som jeg har, som jeg har plukket ut i denne videoen, er egentlig anbefalt til folk, men jeg kan egentlig, altså, jeg kan ombestemme meg der, og heller si at jo, det er egentlig jo, det er sånn som den, jo, denne, denne kan jeg være, denne kan jeg, kan jeg gå nå? Ja, ja. Det er jo det der, med, det der med at hvis man tåler å se på brutale filmer, men eller sånne, ja, det som jeg har sagt om, det der som jeg har sagt om disse filmer som jeg har, som jeg, eller de som jeg, ja, de som jeg plukket ut i denne videoen, eller som jeg, ja, som jeg har tenkt, eller tenkt ut til, til denne videoen, er jo mer riktig å si da. Denne videoen her blir vel egentlig unødvendig lang, men det er vel, jeg så det. Men det, ja, det, og det er nok, det er på grunn av det at jeg vet at jeg er, har en tendens til å surre med pratinga, altså, og det er, og det er bare å beklage, altså, det er ikke min hensikt, altså, jeg vil at, det skal gå glatt, da, når jeg prater, og at det ikke skal bli sur, da. Men det er jo der bare at, hvis jeg føler at det er noe som ikke var riktig sagt, da, eller ble riktig sagt, så føler jeg at det da er rette på det, og så har en tendens til å gå lang tid til det, da, ja. Men i hvert fall så, i hvert fall så er det, altså det er, når det kommer til anbefaling av filmer, så, ja, altså jeg kan jo anbefale de, altså, de filmene som jeg har tenkt ut til denne videoen, det er filmer som jeg kan på en måte anbefale, hvis man er den typen, eller hvis man er av de typene som, som liker, eller som tåler, og som liker de type filmer som jeg har valgt ut, eller som jeg, ja, som jeg har tenkt ut til denne videoen. Men på grunn av det at noen av filmene som jeg har tenkt ut til denne videoen, noen av dem er mer, er mer ille da, enn andre da. At det er, ja, at noen er mer sånn her, og noen er her, og ja, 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 ja. Altså når det kommer til denne da, for eksempel, det, man kan jo ikke sammenligne denne med, for eksempel, denne her med Sørgren-film. Man kan, ikke sant, man kan jo ikke sammenligne det der jeg sa som Left med Sørgren-film, eller en Sørgren-film. Så, nei, nei. Så den kan, den, når det kommer til den, altså A-Server-film eller A-Server-film, så den vil jeg kun anbefale hvis man er den typen som kan tåle, og som liker å se på ekstremt brutale filmer, ja. Eller en, det er jo en film, altså det er jo en film, så da en, hvis man liker å se en ekstremt brutale film, ja. Når det kommer til The Last House on, når det kommer til The Last House on the Left, så kan jeg anbefale denne hvis man liker, hvis man er den typen som liker
Hvis, eller, ja, hvis man er, hvis man er, hvis man er den typen, eller hvis man er de typene som liker som tåler og som tåler sånn ikke over topp grotesk, men sånn ja, sånn middels, ja, sånn grotesk da. Ja, jeg håper det blir korrekt jeg sier det. Hvis det ikke blir, hvis det ikke er, blir, eller, ja, hvis det ikke er korrekt det jeg sier da, så gjerne rett meg opp i kommentarfeltet under denne videoen. Men ja, det er stav som rett. Nei, det er fra 1972. Ja. Ja da. The House That Jack Built. Det er en film av Lars von Trier. Den... Ja, altså jeg synes ikke den er så brutal. Eller sånn, eller det jeg har sagt om disse filmene som jeg har... Det jeg har sagt om filmene som jeg har tenkt ut til denne videoen da. Fordi tenkt ut er det mer riktig å si da, for jeg har, ja. Ja, det er, ja, det er mer riktig å si. Bruno Gans er jo blant annet med i denne filmen her. Det har også det Jack Built. Bruno Gans, han har jeg en film til med. Altså, jeg har to filmer med Bruno Gans. Den andre filmen som jeg har med Bruno Gans, det er Der rundt i gang. Det er rundt i gang, men den så jeg i går. Ja. Det som jeg synes gjør denne filmen her, altså at jeg har valgt denne da, eller ja, tenkt ut denne filmen her da. Eller egentlig så, jeg vet ikke hva som er riktig å si, eller tenkt ut skråstrekk, tar det på sparket. Er det mer riktig å si egentlig, at jeg bare, ja, jeg vet så noenlunde, jeg har visst så noenlunde på forhånd, jeg har tenkt så noenlunde på forhånd hva slags film jeg skal plukke ut til denne videoen. Men så, ja, kan jeg også ta det på sparket da, ja, eller de da, ja. Det som jeg synes gjør denne filmen her, til det den er da, det er at det er den scenen som han tar livet av det er vel familien hans som han tar livet av da. De er på det området, og så skyter han familien sin, da. Det er vel det som jeg mener jeg gjør at denne filmen her er det den er, da. Jeg kommer til å lese det som står om filmen bak på coveret, og da kan jeg velge om jeg vil lese om det på svensk, norsk eller finsk. Da er det best å lese på finsk, da. Ellers da kan jeg ringe til Pirka, da, så kanskje han kan... Ja, det er litt på norsk, ja. The House That Jack Built følger den høyt intelligente Jack over en periode på 12 år, og skildrer de mordene som er definerende for Jacks utvikling som seriemorder. Vi opplever historien slik Jack selv forteller den, der han opplever at hvert mord han begår er et kunstverk i seg selv. Selv om politiet langsomt nærmer seg Jack, tar han større og større risiko i sin streben etter å skape det ypperste kunstverket. Ja. Yes da. Film som er, ja, den kommer til anbefaling, altså. Den er jo ikke, jeg synes jo at den der The Last House on the Left, den er mer brutal enn The House That Jack Built, så... På grunn av det, så vil jeg jo si at jeg kanskje vil anbefale denne her, til flere da, denne filmen her altså. Ja. Ja. The House That Jack Built.
Det er den. Det er flere av de da, men jeg kan nok, jeg plukker ut en av dem da. Eller velger ut en av dem til den videoen her da, og eller og. Det er Cannibal Holocaust. Han som er regissør for denne filmen her, han ble, jeg tror jeg fikk noe fengselsstraff eller noe bot eller noe, fordi han hadde brukt en ekte dyrescene i den filmen der. Han viser seg selv for den filmen her. Han heter Ruggero Deodato. Ja. Den filmen her kom i 1979. Ja. Ja. Sa jeg forresten når den kom, den der... Når den er fra den der... The House der Jack built? Nei, det tror jeg ikke. Det er ikke all, lett å huske på alt. Nei, jeg tror ikke jeg gjorde det, altså. Hva er det nå? The House of Jack Built, den kom i 2018, ja. Cannibal Holocaust, den kom i 1979. Jeg kan jo lese da det som står om filmens handling. Det står om selve filmens handling. Da kan jeg velge om jeg vil lese på dansk eller på norsk. Da vil jeg lese på norsk. Selv om det er jo deilig å lese på dansk. Det er deilig. Det kan du godt hende, men... Jeg leser på norsk, jeg. I Ruggeros Deodatos legendariske Cannibal Holocaust har vi en gruppe journalister, regissør Alan Yates, forfatter Faye Daniels og kamerafolkene Jack Anders og Mark Tommaso, forsvunnet i Sydamerikas jungel i forbindelse med opptakene av en dokumentar om kannibalstammer. Professor Monroe, Robert Carman, altså han er spilt av Robert Carman, hyres inn for å finne journalistene, og det lykkes faktisk for Monroe via funnet av noen filmruller og avdekke mysteriet som viser sig, viser seg å være langt mer makabert enn noen har turt forestille seg. De forsvunne journalistene har funnet de siste kannibalene. Og møtet er foreviget på film. Cannibal Holocaust er en av de mest beryktede filmene som noensinne har funnet veien til video- og DVD-markedet i Norden. Filmen markerer det absolutte høydepunktet for kannibalgenren, eller genren, eller ja. Og inneholder sekvenser som selv etter nåtidens standard er av skrekkjagende karakterer. På 80-tallet var filmen en av de mest ettertraktede i videobutikkene. Ja, det får en skje, ja. Japp. Det sier jo ikke akkurat lite, da. Det er litt mye.
til deg og dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.